Hvor skulle det være så utroligt at han og sitter og har sett noen? Skulle de haft King James-bibelen i sin høyre hånd? Så du er trøllbunden, du er vittla, du er forgant av anker trødla trygg og anker opprunna handrit. Legg merke til det fanns omgant hui til omgant det funnest en biblia, først i Nya testamentet, eller gamla, seima saman av opprunna handritun. Ta i gamla testamentet og ble gjørt til øyne bøg, ta Nya testamentet og ble gjørt til øyne bøg, ta var det kopier av kopien. Og her har du røyn eksemplarer, her har du skitne eksemplarer. Her har du røynar tekstfamilier, eller øyne røynar tekstfamilier, og skitna. God og lov av varvøyda sin i år, og han gav sitt år vid uiblåstre, og han skal varvøyda det fra hesi att over, det vil si fra hver att som er veri her, eller ui hver att som er veri, her har Guds år funnest, og i avisen handritun, og så kommer tøyen her god for å fyrrøyke enda tøyene og endan og alt kulmineringen av atlun. Og her hender reformasjonen, og her hender prenthøknen, her vekser bretska hamsvelde og spenner atlan, omfatter alla hjørene i 300 år, og Guds år for ut vid tøy. Og tjøkken til. Og til King James-bibelen. Hvor skulle det ikke være satt til en lysande for mer? At ja, Guds år er færre fra hebraisk og grisk til havsmal enda tøyerne. Nær tar reformasjonen hente. Det er suttje det. Jeg vet at King James-bibelen er den rette teksten i begge gamla testamentet og Nudja, og tar arbeid og på henne og gjennom hele øld, hun er den kjente av og gjennom hele øld, fra Tyndale til King James. Arbeidet der på Bibelen, og arbeidet konstant, så stekker det ved King James. Og så han til kom ungen for nøyasjant øynefors, og det var satans verk. Iverhøver ikke Guds verk. Iverhøver ikke Guds verk. Det som kom vi Vestgått og Lorst. Her der han til handlet ur djevelsens Alexandrio. Slett ikke Guds verk. God er slett ikke uisner ESV-skrampelen kjøttkun. Og NIV, og NASB, og NKJV, og til helvete vet du ætlens havnen. Det var god. Hånden av hjertet. Det er slett ikke av god iverhøver. For tog King James-bibelen er 400 år, så kan hun lesast og være lysen, det er jo negv de fleste. Det kan ikke gjøre det. Jeg har folk som rundt faktisk leser bibelene til dagligt, og som er bibellesere, ordelige. De leser King James. Annor vifta ved henne. Annor, de som bruker ærer, de bare bruker henne. De bruker henne til hun gagnar tøymen til tørre agenda. Og de bruker egentlig atler, og trygg var angare. Kunne ikke takke øynene opp i hender og sige, hetta er Guds år, og hetta er en enderspekling av det. Man vet ikke, opprunnehandelen er blevet vekk. Sørst du? Hatt er en trøttel, hatt er en forgantan alt det der. Opprunnehandelen. Opprunnehandelen har ikke, aller helst ikke vært til mer enn, og i mestalleg forsvar, så er det, hva skulle du gå med så spreken her? Er nekka evnaturligt vi har som papiren og ned? Nå har vi gjort 300 kopier av det. At det er nu brottna det, nu morla det. Blekka det vekk. At det er bare papir. Hva gjørst du ved en gamla bibel, ta hun er oppsliten og du eier tvertsutt av nutjar? Du kan gøyma det gamle, men det er ikke å gøyma til året, som alt snør seg om. Ikke papiret. Papiret? At det minner akkurat om
Hva var det at med hukan, eller hva det var, som de kallar og staven og armen som Moses gjør jo i øyemarsjene. Langt fram i tøyene var folk ferdig tilby staven. Sørst du? Til er godt å tilby han. Til Mariamossan og ikonomossan og alt det her. Bodja seg for ikonen og brenna røygelse og alt det her. Det er det samme. Hva gjør du da? Brodet da? Øyløte da? Brente da? Staven altså. Så sånn det folk, det er for å tilby det evneslige og stedet for det andlige, det som egentlig det som alt snør seg om. Og sjølvan det hever Guds år ikke bare være varvått bare angstandig og i skudgen, men til å være varvått og i røgnen varvått kopien av til røtte skriften at han oppetter. Det sier seg selv. Du en bibeltryggvand, så måste du innsøke det. Annars du ding-dong. Ding-dong. Forgantavur. Annars tror du an av Bibelen som øyne for vær. Hva er det? God ikke mer enn av Bibelen som og min sannføring tann. Altså, jeg vet det, jeg har sett det, at han Bibel, han og sitter og har sett den hever i sin høyre hånd, av 611. Det en ensk Bibel. Hoksa der til. Ja, men hvor skulle den haft en hebraiska, vi har parter arameisk og en tekstur som septus mye testamentet. Altså kvært, hever han så fullt av rutlun? Nei, han hever en bok. Og i King James Bibelen det underhent forboi og hevast tøyarnar, tøyar har ikke gjørst at det er god gjørst det. At her som du leser at her, at han hever en bøk sin høyre hånd, og i oppenberingen 5:8, og i King James Bibelen. Her 16. år i versen, bok, og 11. år fra endan øysene bok. Du får 16 år fram, bok til bøkken. Og så prøver du å telle fra sørste året fram til bok, og til kvært bok. Så det vil si 16:11. King James Bibelen kjent som KJV 16:11 eller AV 16:11. AV Authorized Version. Og det 26 bøker i Nye Testamentet. Bare øyne for stender til i Nye Testamentet, og faktisk i alle Bibelene, men det i 16. bøk, 17. Timotheus, at all skrift given vi utblåster av gode, og nyttelig til doktrin og til rettløying, til anmenning, til oppvending og alt det. For det Guds mævne skal være fullkommen. Einast for det stendur i 16. bøk. Og så prøver du å telle fra 22 og 8 til 16. bøk, og her du 11. 16 pluss 11 22. Så einast for det stendur at God vil give skriftene vi utblåstre til i 16. bøk, og for enda noen 11. 16, 11, 8 her. Og så halde det hatte mysticismen, og hatte Guds fingramerke. Kan man ta som det? Ja, jeg tar som det. Jeg synes ikke det. God har lagt det her, og jeg har vist 4 okkon som, eller til okkara som har bruk for det. At vi skulle i andan kjenne okkon ordentlig trygg, altså. God har gjort noe her. Og ta Jesus kommer atter, ta verer heimsmalig av gjørende til engst, ta verer engst tvørster i jøkken tusenare. Vi får lese lære hebraisk eller noe annet mal. Først til Jerusalem og tås av Jesus, så tås han engst, vet du. Og han ber i høyre hånd sunn i øyne King James Bibel. Og han brukar ikke strongs og veins til å forklare der årene. Han åpner og sier, her stendur, skriva stendur, ferdig.
Han tog sig ett år om upprunna handrit och bla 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 och bättre handrit säga och äldre vittner och bla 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 bla. Över övrigt. Han är öjna bok. Han är öjna bok. God vill göra öjna bok. Ökvart land, ökvart rujtje, ökvart kongadöme hever öjna lov. Det är inte den loven som var för 20 år sedan eller en revidering. Nej, hver lov är nu alltså. Vad säger loven? Ja, det är det här. Det är det som är galdande. Bla bla bla. Det är det. Och det må vara grått. Och det må vara te och öjna inte trutjar. God över öjna bok, Guds år, som vi öll kunne skilja her, ikke at kom at rom. Hette det. Altså, det er de sannførte rom, altså. Og det er en valgsikna støv, og det kan stå spotte alt hva du vil, og halde være lengt ute, bla bla bla. Jesus og den King James-bibelen i høyre hånd. Hva annars skulle han haft? Det är nu folkatallet av jörden exploderar och växer ångan. Det är 20 för så näst som det var för 2000 år sedan. Det är nu och jörden ska hästas. Det är nu och allt kulminerar. Det är hela tiden allt är nu allt du inte fram till. Och så vet jag att det var en inhästning fått vi rätt falskt. Men det är domen händer nu, va? Men så ska vara ett husnararudje. Herr Kristus ska sitta som kongarna konger och i stægens mikla kongs, som är i Jerusalem och i Israel, inte Palestina. Och i Israel ska Jesus sitta och genom och i det här Ezekiels-templen och i 1000 år och allt jära rudje kommer att tillbe han. Og han kommer ikke at ta seg et mal du ikke skilder. Hva sier han? Han tar seg engst. Kan Jesus ta seg engst? Ja, Jørgen tar seg en engst, ja. Og det som jeg sier der, det er at den endelige Bibelen, den kommer ikke noen andre, er King James-Bibelen. Hun er så fullkommen. Och så kan du säga att ut røyn och textfamiljen av hebraiska gamla testamenten finner du ösni under att du finner fullt av Guds fingramärken. Ja, men det är vet røyna. Och det är inte Ben Asher. Det är inte Biblia hebraica Stuttgartensia, men det är masoretiska texten som kallar Ben Chaim. Først for prenta var 1525, for jeg for 1512, det var det som King James, det utgaven av King James tøyerne nytt til Gamla testamentet, det er den røyne hebraiske teksteren. Og selv og her, selv om du har den røyne som grunderlig, så har der ankerstene fiksa teksten, hoksa der til. Fixa, vi skraskriftar åren, åpenbart, selv om du har haft til røyne her, så kunne ting være hendt, anker avvis ting, og under godet så har der fixa anker ting, vi skraskriftar åren. David drev Goliat, ikke noen annar. Det var David som drev Goliat. Det stender i tvøymeboken. Så har du ett trea exemplar eller ett trea sted här som det ständer att onkel annan drap Goliat. Nej. Han drap bror Goliat. Och det sagt du ärastan att det var visliga bror Goliat han drap. Men här är det östen till att öll familjerelaterade år och hebraiskon. Du kan gå så att det ständer soner hans, men det är egentligen appasoner hans och sådana ting. Öll tydlig år är det som det örvuse till akkurat som det här är ting inferiera. Underförstegen. Men tar det att fixa tydligt för att det inte ska missskiljas på några mata. Är det visar ju att hebraisk läsande bibliotrekvant eller tvåst har brukt Torah en objekt alla tog Torah vet att ja men det var David som drap Goliat och en annan. Självt om att det ständer här tar jag vita att ja men så är det. Så är det inte trubbelage.
och så vidare. Slukt av det fixa. Och här som LXX Septuaginta säger åt. Jag syns ju att jag är färdig med dalsa bibeln så ständer oj heilen under versen texten i den versen äcklig avgröjer. Jag tror att han vill byggt av Biblia Stuttgartensia. Som teker LXX uppara, som en grisk tøying fra hebraiskon, som god ikke var så dårlig hebraiskon, det gjør det han vurst. Guds ord var givet til hebreerne, tar av varvet av hebraiskon. Men det är lärdo i det tar heta jötarna, heta hebraiskt, tar egentlig planta i griskon, tar egentlig hellenister, och griska filosofer, och så spelar där som om det skulle vara rätträggande godfröingar. Det är där överhuvud. Ställer inte på att det prästa på att överhuvud. Eller det som de lär näkert annat. Ställer på Guds ord. Alltså det ska inte prästa ställa sig framför mig och säga mig 8 år. Han kan packa sig och släppa sig väck. Så han sitter och har satt ner den här boken högra hand till King James Bibeln. Och sen tar han kommer att sitta här i Ezekiels tempel och tusen röjsen till första vikan ängst som det är nu. Hamsmal, all hamsmal ända tar jag den där. Och det som livet har tycker man ha en röjna skurka jag funnit på sig tøying av King James, du vet akkurat det som King James Bibeln sier, det kan ta lesa av føreskon. Før stendet nu for høttafall, det fullt av folk, unge folk som overhøver ikke dår eller vil benta. Og det som vestna til å visst, så kommer det at rattast opp at folk kommer at djeva de motstøv og skjelda folk av og spotta de som ikke då tossa. For hånden lærte kunne benta. Transkje må det samrøynga nir. Det samrøyngen hån, så det samrøynga nar, tær. Det är idioter det där då. Akademiska idioter i havn. Och i länkabannar och politiker. Och så var kunde fortsätta oss när de samma ger. Det som har rätt att stoppa att och det är alltid så att det är bibelläsande folk som egentligen förvit i bottlan och som har kraft till att rätta upp att på tingene. Enska King James Bibeln är egentligen salt i de enska malen. Och det är orsaka att jag folk läser henne, blev vi läser i henne, utom allan den engställan till heimen, är att engst lyckas som heldest, och inte missa kraften, inte missa saltet, det varvøydest. Det är flera läger, sen det är onker balkar av utkanten som alltid tåsar öliga vanligt, men här är en chatni här som tåsar ett skurstmal. Ett skurstmal. Och det är inte här vi sagt att jötan i Israel inte tåsar hebraiskt. Det gör det så vant. Och komma tar som frälster jötar tar framför kongarna kong och i templen så kan det gott vara han tåsar hebraiskt ut tar. Men fär till Israel och tåsar vi omkring här till då att längst. Och fär till Bolivia eller Rumänien eller kvar som helst. Vill du tåsa med nekran, så tåsar du ikke tugst eller frankst, eller nøy du tåsar engst. Og kjem du til et land av hjørne her, der heldig vil jeg tåsa frankst, gjør de så et spark i revna og byrja læra seg engst. Engst er hønsmale, ikke spankst, eller noe annet tvall. Således er altså er det her. Og det gjør vi der å vite, det gjør vi der å suttje og skilja. God hever fullkomna gjørst ser 8 eksemplar, øyna bibel, fullkomlig røyna. Og i gamla testament og nødja, som alt hvert år er avstemma, heter det. Heter lauarteksteren. Det er den rette teksteren. God er ikke schizofren, altså. Han vet, og han leter ikke Satan gjøre pervertera i handrit og kalla det øysne Guds år, og sier at Guds år spenner helt fra hesten skurka i hesten skuira her inn, iver til det korruptera, ja. Og alt her i middelen, iver øver ikke. Så kjenner du ikke godt.
God blastemplar ikke det som Satan vil pervertera. Han vil lova varvøyda sutt, og her kviler han seg sikning. Du kjenner du nekka til at du hører King James-bibelene. Du føler en fytle, du føler en kraft, en metto, en fytle. En fotelseme, det er fullt, det vantar han ikke ui. Det er noe som heter det er full med deg, det er fullkomna. Og det er det. Halleluja, amen.